Har vi gått over på andre siden av elva. Det er faktisk no fly zone, men det har gått over til å være mygg i stedet. Røros golfklubb. 2,5 timer kjøring fra Trysil. Ja, 670 meter over havet. Det blir litt annerledes. Det er så å si snøfjellet, så her kommer valgen til å gå litt lenger, håper vi. Håper vi, siden vi er litt høyere. Ingen av oss har spilt her før, så det blir gøy å prøve. Yes. Din honnør. Ja, jeg har litt troa på at det går lenger her. Herlig. I dag har vi bestemt oss for å være caddy for hverandre. Med de beste hensikter så skal vi plukke ut hvilken kølle kompisen skal slå med. Så får vi se hvor godt vi kjenner hverandre. Det virker som at vi starter på høyeste punktet, så da må vi ned og opp og litt igjen, så jeg tror vi får bra med trimmet. Selv om det bare er 9 hull, så tror jeg blodpumpa skal få kjørt seg litt likevel. Faen for en trøkk du fikk da. Ja. Jeg synes jeg traff min bra. Jeg håper han gir meg en pitching wedge, vi får se. Jeg må nok dessverre si at du skal nok slå et 9-jern. Du sier det, ja? Ja, med en liten fade. Ja. Tipper du sikter på de 2 trærne som er til venstre der. Ja, ok. Den er grei. Nå gjør jeg det, sjef. Du skal få lov til å slå 9-jern du også. Du tror det? Akkurat samme flagget som meg. Ja. Mot de 2 trea, og en liten fade inn mot flagget. Ikke tynn. Ikke toppen. Jeg er ganske sikker på, du må gjerne rette på meg hvis det er feil, dette her er verdens nordligste ørken. Omgivelsen her tror jeg er noe av de mer spesielle omgivelsene på en T-box man kan få se. Jeg vil at du skal lande her. Der? Ja. Ok. If you say so. Det er ikke det verste jeg har sett. Nei, det er ikke dårlig der. Bra. Det er et godt par. Ta med oss det etter et blindt innspill. Ja. Hva går vi for? Du skal slå et 8-jern. Ja, det skal du jo. Ja. Det her er ikke caddyens skyld, altså. Bare sier det. Det er så dårlig det. Jeg lurer på om jeg skal lete etter den, altså, for det er ganske åpent her. Det er livet til en amatørgolfer, det her. Her er den. Oi, oi, oi. Kom hit da, caddy. Her er det fint. Her er jeg spent på hva caddyen min gir meg av råd. Fin åpning, ja. Det er en fin åpning. Den er ikke stor, da. Nei, det er det ikke. Da tenker jeg vi bare skal komme deg i spill. Ja. Og slå ballen så høyt du kan med en pitching wedge. Det er dårlig treff. Nesten skjenk. Den kommer til å rulle bra, den. Kom igjen, da. Litt mer, da. Ja da. Ja, det er på green. Driver her, Petter. Ja. Bra drive. Nei, å være caddy for hverandre, det har funket ganske bra. Hvis du ikke bruker lang nok tid, bare ta med en kompis og vær caddy for hverandre, for du tenker mye mer over det du driver med. Og det er et nydelig balltreff, da. Bra slag. Det er et godt balltreff, det også. Siste bakken på Røros, da. Siste bakken på Røros. Det har vært noe av de. Det er god trening med den ballen her, altså. Ja, den er hard og god. Kjenner du på, som vi sa når vi gikk ut, blodpumpa har fått jobbet litt. Det har den. En morsom layout på banen. Det er utrolig mange hull som har veldig stor høydeforskjell fra tee til green. Uten tvil. Det gjør at det er ganske spennende å spille. Hvis du er i Røros her helg og liker å spille golf, så er det absolutt verdt å ta en tur. Helt enig. Da har vi kommet oss til Oppdal. Her skal vi spille 9 hull i solnedgangen i de fantastiske omgivelsene her. Det skal vi. Det blir bra, det. Burde ikke slå drive der, tror jeg.
Jeg har hatt mer fleksibilitet i kroppen, har jeg slått før. Den kommer fint rundt, den. Jeg tror den rullet over. Hva har du slått med? Slo et 6-jern. Green? Det er green. Nei, jeg tenkte egentlig ikke 8-jern er jo egentlig kanskje lengden. Så jeg glemte 7-jern, jeg. Jeg er ikke misfornøyd med det derfra, faktisk. Og jeg skulle jo så klart legge meg opp. Og det klarte jeg helt perfekt. Så intensjonen der. Ja, altså jeg så Slå en lav en under vinden. Det var det det var. Ja. Har vi gått over på andre siden av elva. Det er faktisk no fly zone, men vi har gått over til å være mygg i stedet. Ikke stå for lenge på samme sted, tror jeg. Bra drive. Da har vi kommet oss til Stjørdal, og her er det bare å sikte på det blå og fyre løs. Hull 14 på Stjørdal. Det ser helt sykt kult ut. Det ser helt nydelig ut. Må bare komme oss gjennom før det begynner å sprute igjen her. Yes. Og det gjør det nå. Det gjør det nå. Her blir det speedgolf. Vi har ikke tid til noen pre-shot-rutin her. Nei. Bra drag. Nå begynner det. Nå kommer det. Ikke trodde det skulle begynne å regne i dag, ass. Vi er tilbake på Stjørdal Golf Club, Jørgen. Ja, hyggelig. Det var ikke lenge siden dere var her sist. Det er ikke det. Da ble vi avbrutt av ganske mye regn. Ja, stemmer det. Så nå er vi tilbake og håper vi kan få fullført der vi starta. Vi synes banen så sinnssykt interessant ut og har lyst til å spille den i sin helhet. Hva er grunnen til at dere ville gå i gang med å drifte golfklubb? Vi har spøket om det. Jeg har allerede jobbet sammen i mange, mange år. Og spøket om at vi til syvende og sist skal drive vår egen golfbane. Og fikk en telefon fra Reidar plutselig her om at det var muligheter for å få drifte en golfbane. Og nevnte jo Stjørdal, da, både hvor jeg og han startet med golf en gang i tida. Så da ble det jo veldig interessant for meg og fort å begynne å bli med på prosjektet her. Og jeg tror rett og slett det er lidenskap som gjør at vi har lyst til å drive en golfbane. Jeg har alltid syntes at Stjørdal golfklubb har vært en av de kuleste layoutene i Midt-Norge og regionen her. Så vi har jo lyst til å gjøre den layouten så bra og kul som vi kan. Det er jo kjent som kanskje ikke den vanskeligste banen i Norge, men utfordrende på sin måte med veldig mye varierte hull,
litt vannhinder, ondulerte griner og masse tricky bunkere. Og mye av de tingene her jobber vi jo med det for å pusse opp da, så til kjempestandard. For dere driver jo og bygger en ny bunker i dag, faktisk. Ja. Ja. Det prosjektet vi holder på med oppe på hull 6, i bunn og grunn handler det om at jeg holder på å legge en betongbase i bunkeren som skal på en måte være det som holder sanda inn. Og den betongen her er tydeligvis satt sammen på en måte som gjør at den selvdrenerer da, uten at den slipper ut sanda. Og det gjør at du kan forme bunkerene på en litt annen måte og lage dem litt estetisk finere enn hva de har vært før da. Gjør det vanskeligere for mellomhandicapere, rett og slett, som Ja, deg det selv. gjør det vanskelig for oss alle, tror jeg dessverre. Men fint skal det se ut. Vi har jo tatt inspirasjon fra den Golf National ute rett utenfor Paris, hvor Ryder Cup var i 2018. Der alle bunkrene der er bygd på den måten. Og hvis du ser nærmere på den banen, så ser du det er veldig mye fine former på songer på de bunkrene. Da gleder jeg meg til å komme ut neste gang og se nye bunkere, i hvert fall på hull 6. Har du noen tips på hvordan jeg kan slå spillepartneren min på banen her i dag? Hold deg i spill fra 10, for den røffen vår den minner ganske mye om US Open-røff når det begynner å komme ut på sensommeren her. Det er såpass, ja. Da er det i hvert fall bare å slå et jern. Ja. Ja, det er et godt tips. Tenker det er på tide at vi kommer oss ut i vinden og får prøve forholdet her. Ja, det syns jeg dere skal gjøre med en gang, mens det er så fint her nå. Ja, det er ikke de enkleste spilleforholdene i dag. Nei, det er ikke det, men det er gøy da. Fått bra med vind. Ja, det jeg liker den vinden er morsom. God trening for Lofoten. Åh! 16. 16 neste. Hvilken fantastisk norsk sommerdag. Det er frist i dag. Det er såpass bra med vind at du til og med har vært innom Torshoppen og kjøpt deg en lue på anledningen. Det er midten av juli det. Midten av juli. Da kan jeg lua hvis det er greit for deg. Det går så fint. Det var kjøleren. Takk for runden. Takk for runden. Fantastiske greenier. Softe og fine i dag, for det har regnet så mye. Altså, det var så gøy å spille på dem, for Ja. det var ganske... Alt stopper. Alt stopper. Så det er konge og morsomt å spille i vinden nå. Vi har ikke Ja. hatt så mye av det. Nei, Det det blir er en veldig annerledes bane. helt annen opplevelse selvfølgelig å drive og spille i vinden. Men det er gøy. Da får vi teste litt andre slag. Ja. Kjør Ok, på. god runde. Takk.